Åja. Oh, hei, velkommen til min nye YouTube-kanal. Jeg tenker å søke opp den da. Det var gøy. Ikke prøve å søke alt på samtidig. Det er ikke noe. Ok, ja. Godt du skal dusje, sant? Dusj. Hvis du dusjer. Ja. Jeg er også etter, så. Og nå, papir er alt på dette. Sånn da. Vi ses igjen, folkens. Ha det.